Ja. Nei, jeg kan godt være med nå. Nei, det toget går nå. Nei, jeg står og filmer. Jep. Ja, nå har man begynt å bevege seg fra Jernbanetorget og oppover Karl Johan, og det er et imponerende skue. Det er et langt tog som jeg nå står og filmer samtidig med at vi snakker. Ja, det tror jeg absolutt det må være. Det er masse folk, masse Rjukan-folk, men det er masse andre også. Jo, tusen takk! Det er folk fra Narvik, Notodden, Volda, Lærdal. Rjukan dominerer med sine plakater, da. Men det ser veldig bra ut. Folk kommer på krykker og det hele. Nei, nå skal vi jo da opp til Stortinget, og så skal vi rett og slett høre på appeller der, og det blir jo en del kamprop og sånt nå. Noen er klare til å velte løvene utenfor Stortinget, sier de. Vi får nå se. Det er i hvert fall et imponerende tog dette her, altså. Ja. Ja, jeg har ikke sett noe sopelyme, hvis det er det du lurer på. Det er et imponerende tog. Oi, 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 det er så langt at det tar aldri slutt. Nå er det så mange som roper her at jeg hører i faktisk ikke hva du sier. Prøv igjen nå, nå er det litt mer stille. Ja, det bør du jagge å gjøre, selv om jeg synes det var veldig lite oppløftende det som kom fra Arbeiderpartiet i dag. Ja, jeg skal ikke være med. Hva sa du? Nei, det virker sånn. Nei, altså, det ser ikke ut som om de klarer å samle seg. De vil ikke være med de fire andre partiene, ser det ut som. Så det er vel all grunn til at svartelista Arbeiderpartiet kommer, sannsynligvis. Rjukan sykehus, ikke rød! Rjukan sykehus, ikke rød! Ja, jeg
jeg skal prøve på det. Vi får ta og marsjere oppover. Jeg prøver å filme samtidig det som skjer her, men det klart at det en ganske massiv demonstrasjon. Altså. Det kjempeimponerende. Det tindøler litt inn overalt, men det mye annet folk også som jeg aldri har sett før, så her det noen om hver. Og det tar ikke slutt. Det bare fortsetter og fortsetter. Vi kommer vel til å legge ut en video etter hvert. Men det blir vel først i morgen, tenker jeg. Men da kan man prøve å se om... Se hvordan det har artet seg. Men det massivt, altså. Trenger dere stoff, så ringer dere meg.